Hvorfor panter vi? Er det fordi vi er opptatt av resirkulering? Eller på grunn av pengene? Og hva skjer egentlig med flaskene etter at de blitt overlevert til panteautomaten? Pleier du ofte å pante flasker? Nei. Ja, vi panter vel stort sett hver helg. Kjøper mye brus, og da får det pantes av. Jeg pleier å samle opp, sånn at vi har mye som vi kan få noe ut her når vi får pante. Hvorfor velger du å pante plastflaskene i stedet for bare å gjøre det enkleste og hive det i båset? Fordi at man har egentlig allerede betalt for det, så vi kan like godt få pengene tilbake. Det er vel ikke naturlig å kaste de søpene. Hva tror du skjer med flaskene etter de er puttet inn på panteautomaten? Så regner jeg med at det blir samlet inn og går til der det skal, og så blir det vasket rene opp for ny påfylling. Det blir vel vasket og knertet etter søren. Helt fremme der hvor dere putter inn flaskene, så blir de lest av på et digitalt kamera, og så blir de skannet på disse e-kodene her, for å fortelle om det er en gjenbruksflaske, eller en PET-flaske, eller en boks. Så blir de delt opp, hvis det er PET eller boks, så blir de skilt ut i en sånn komprimator her, hver til sin side. Og disse vanlige flaskene går da ned her, så her blir de delt opp. Bokser igjen, aluminiumsbokser. Da har vi PET-flasker i den andre. Flaskene til blant annet Coca-Cola Company kommer nå i små preformer som låses opp på fabrikken. Dette fører til at det blir mindre tomgangstransport og færre lastebiler på veiene. Den såkalte plant bottle-flasken er Coca-Cola Company sitt første skritt mot fremtidens flasker. Og hvor stor grad hjelper dette miljøet? Altså, hvis du ser i andre land, sånn nedover Europa, og bort med unntak av Sverige og Danmark, som ikke har samordning igjen, så blir jo mye av det som ikke blir resirkulert, det handler jo bare på nytt i naturen. Og en sånn plastflaske som dette her bruker vel 300 år på å bryte ned i naturen. Skal ikke mer til. Bare til å putte noen flasker her, så kan du være med og bedre miljøet. Takk det.